I vår så fikk jeg en idé om å prøve å lage noe litt nytt. Prøve å bøye disse plastrøra som jeg elsket av så mange, og prøve å lage noe litt unikt. Så det har sommeren gått med på. En av de vanligste parkproblemene i Norge er rail som lugger. Høy luftfuktighet, aluminium stålkanter, stålrails, dårlig kombo. Da må man vokse mye, og det er litt sånn halvveis. Derfor har plastrør vært litt sånn fan-favorite. Det glir bedre jo kaldere det er, og det er jo kjekt her i Norge. Drømmen var å klare å få til et S-rør. Det har jeg aldri sett før, og det hadde vært så fett. Mye triks å gjøre, og litt sånn innbydende for dem som ikke er så rå på railing også. Så det var mye prøving og feiling. Jeg knakk en del rør og hadde noen søvnløse netter før jeg klarte å knekke koden. Men til slutt så fant jeg ut hvordan jeg kunne bøye dem, og da kunne jeg lage litt av hvert. Vi fikk kjøpt inn en haug med meter med rør, så jeg fikk bøyd og laget en del av det jeg hadde lyst til. Men det manglet litt for å få en full linje på kikkut med rør, så vi snakket med Hallingplast. De var sykt fete og greie, så vi fikk en veldig bra deal på 70 meter til med rør. Og nå har jeg nok til å kunne lage en hel linje i hele Geiloparken med rør. Så det begynner å bli ståka på vinteren. Håper dere har lyst til å ta en tur. Sjekk ut parken. Jeg tror en linje her blir fet.